Velkommen til siste forelesning i praktisk programmering. I dag er vi som vanlig en fin gjeng på 5 stykk som har møtt trofast opp. Gjerne før foreleser, 7:15 om morgenen. Det er veldig, veldig bra. All honnør til de som har møtt opp i dag. I dag har vi et enkelt tema, og det er å gå gjennom pensum. Og da blir det vel sånn at vi bruker en kjapp time på det. Og den neste timen er det ikke sikkert at vi gidder å ta opp, men der kan vi som er her diskutere ting vi lurer på og litt sånne ting. Og så blir det lab da, som vanlig, 10:00. Og jeg tenker at i stedet for at jeg skriver det på tavla, som er veldig vanskelig for de som ikke er her, så åpner jeg opp en PowerPoint, og så skriver vi bare rett i den. Vi kunne selvfølgelig brukt noe fancy Google samskriving, så kunne dere ha gått inn og skrevet for meg mens jeg bare sto og pratet. Men vi kjører safe i dag. Blank presentasjon. Og så legger vi den her ut, ikke sant, etterpå. Nei, 51. Foreleser, som jeg ikke klarer å skrive, pluss 5 studenter. Ja, det går bra. Supert. Sånn. Da er vi i boks. Så det er det første vi må tenke på. Vi trenger for så vidt ikke se den der. For å vise uten det greiene til siden der, eller? Hvis jeg gjør sånn da. Nei, for da får vi bare lese det. Ja, ok, vi tåler å se det ved siden av. Hva er det naturlig å begynne med da, synes dere? Hva er det første konseptet vi lærte? Tenkte du på den tingen til venstre? Ja. Det er bare å dra den, tror jeg. Mener du at jeg kan ta tak her og dra den og gjøre den bitteliten? Ja. Da gjør vi det. Sånn. Takk. Nei, hva var det første vi lærte? Bortsett fra å starte opp Python og installere det og sånn. Hva er det mest grunnleggende konseptet? Synes dere da? Ok, ja, greit. Det kan vi godt ta med. Så da skriver vi... Ja, ja, men vi sier at vi har installert, altså det er på en måte får dere klart til å gjøre på eksamen uansett. Nei. For det her er aldri installert, så det... Glem det. Hm? Begge deler. Så ja, vi kan... Siden det her er sånn fritt prating uansett, så på eksamen så er det Python 3, som er hvis dere skriver Python. Hvis dere skriver C, colon, Python 2, skråstrekk Python, så får dere Python 2. Men det er Python 3 som ligger i stien da. Grunnleggende ting. La oss bare kalle det ting. Og da kan vi kalle det utskrift på norsk. Altså print. Og det er essensielt fordi at vi vil at programmet vårt skal gjøre noe. Så jeg er enig, det er en grunnleggende ting. Er det noen andre som har noe... For nå er det ikke sånn at jeg har tenkt å komme med fasiten. Jeg skal fylle inn der hvor dere mangler ting. Andre grunnleggende ting vi... Yes. Og det må få sin egen slide. Variabler, så det kan vi hoppe tilbake til. Variabler. Ok, men da har vi kommet på to ting i alle fall. Why? Sånn, og så... Ok. Det var rart, mistet fokus. Er det andre... Så variabler er et litt større konsept som vi skal ta litt etter hvert, men det kan godt stå på lista for det. Funksjoner. Ja. Og dette fortjener også sin egen slide, og de henter vi frem etterpå. Jeg tar ikke sjansen på å lage den akkurat nå, for nå var PowerPoint litt misfornøyd med hva jeg gjorde på. Så funksjoner er helt klart grunnleggende. Noe mer? Les og skrive filer. Ja, så filbehandling. Ja, kanskje det så trenger sin egen slide etter hvert. Ja,
Det er vi enige med. Og det skal vi ta og putte kanskje her oppe. Ja, vi kan, men vi kan kalle det data fra bruker. Prompt. Argumenter. For så vidt så er jo fil et spesialtilfelle av det, men det blir litt sånn litt annerledes. Men altså, allerede nå så har dere kommet langt i det kurset, men det er to ting som fortsatt mangler som burde vært på plass. Jep. Men da tror jeg vi bytter ut det her med bare kaller det tema. Ja. For nå har vi pratet etter hvert om så mange ting som ikke er bare grunnleggende, for nå kom klasser, og det er litt sånn avansert. Klasser, skråstrek, objektorientert programmering. Ja, jo da. Det har vi jobbet litt med. Det er greit at det kommer litt lenger ned. Men det er en ting her som mangler. Definisjoner? Nei, det, definisjoner, det, der er vi på funksjoner, så den er grei. Den putter vi i samme sekken. Men det er en ting jeg savner imellom der. Ja, datastrukturer. Hvis det var det du sa. I alle fall så er det det. Ja, ok, men da er vi en... ja, da tar vi to stykk da. Kontrollstrukturer. Da mangler vi en til som jeg hadde glemt. Og så mangler vi datastrukturer. Og så lurer jeg på om vi skal ta bort dato og tid, for det skal jeg putte i en annen bolk etterpå. Og nå tror jeg kanskje vi begynner å ha det meste altså, av det vi har vært igjennom. Det er greit at utskrift står som en egen ting, selv om det er en bitteliten ting. Men for vi har brukt så mye tid på det der med printing. Og så har vi data fra bruker. Det er essensielt for å få input. Og så har vi variablene våre. Og så har vi datastrukturer som er på en måte en spesiell form for variabler, egentlig. Hvordan vi grupperer de sammen. Det må vi være obs på. Og så hadde jeg da tenkt å glemme kontrollstrukturer, men jeg fikk hjelp her fra publikum. Og så har vi funksjoner, det grupperer koden sammen. Altså, det er litt sånn å se de store linjene. Så datastrukturene, de tar variablene våre og grupperer de sammen. Funksjonen tar jo koden vår og grupperer de sammen. Så på en måte det er konseptet på forskjellige nivå. Og så har vi jo klassene som grupperer både kode og variabler i en pakke. Og vi ble kanskje enige om at klasser kunne være nyttig. Og så er det filbehandling som er essensielt. Og på filbehandling så kunne man jo gjerne hengt med URL-er og sånne ting bak, fordi at syntaksen er den samme. Når du åpner opp en URL, om du nå bruker UL Open eller Requests-modulen, så vet dere at dere kan bruke en forløke for å løpe over hver linje, eller dere kan bruke read lines for å lede, eller read for å lese hele greia. Så konseptuelt så er det det samme, men vi kan godt holde oss til filbehandling. Når det gjelder alle de her andre tingene som vi har prøvd, dato og tid, URL-er, arbeid mot Excel, automatisering av GUI, regulære uttrykk, så er det sånne ting som det er veldig gunstig for dere å ha i hodet, men det vil typisk stå et eksempel i eksamensoppgaven for å få dere på i gang. Men dere har nå lært hvordan dere finner ut hvilke funksjoner som er definert i en modul, og dere har også lært hvordan dere kan få opp den innebygde hjelpen. Så det er forventet at dere klarer. Men at det vil være noen hint for å få dere i gang hvis dere på en måte får litt sånn jernteppe for at jeg husker ingenting av det vi har gjort, så er det greit. Men dere skal ha litt. Så det kan vi kanskje bruke den her neste, skal vi se. Nei, ikke helt ny, men sånn. Hva skal vi kalle det da? Hjelp. Hjelp. Dirr.
help. Og så skal jeg ikke ha det der. Ikke glem det da. Bruk dir-modulen for å se på hva slags funksjoner som er definert i enten variabelen din, som er av et objekt, eller i en modul. Så hjelper på variabler, og det hjelper på moduler. Og da kan det jo være greit bare å vise det en gang til. For det her forventer jeg faktisk at dere husker, selv om det ikke på en måte er, det er ikke pensum, men det er en ferdighet som dere har, skal ha inne. Så som vanlig så sier my list, det er lik 1, 2, 3. Og så hvis du lurer på hva kan jeg gjøre med lista mi, der er helt blank, og dere begynner febrilsk og bra i læreboka, pokker, den skulle dere ha tilgjengelig. Det må jeg, eller skulle dere ikke ha det? Nei, ingen hjelpemidler var det. Ingen hjelpemidler. Dere skulle ha tilgang til hjelpen. Ok, så dere har helt blank. Helt blank. Da husker dere dir. Så blank må dere ikke være. Ikke sant? Bare dere har en variabel, så kan dere ta dir på den. Dere trenger ikke huske hvilken klasse eller modul eller hva som helst. Bare dere får tak i variabelen, så kan dere ta dir. Og så ser dere at, ja, der var det noen greier, ja. Appendia kunne jeg gjøre, og jeg kunne poppe og remove og reverse, og jeg kunne til og med sortere. Ja, hvordan fungerte noen sorteringsgreiene, eller my list, så hiver du bare på det ordet etter, og så sier du help. Og så står det da et eksempel her nede. Ofte så står det veldig kort da, men det er jo liksom ikke så mye mer da. Listevariabelen, punktum sort, og så er det den der keyen da. Og så kan du ta reverse også på de her to. Kan du få det automatisk sortert i revers. Og det eneste som, det er liksom ikke noe mer, det er bare å bruke igjen. Og så står det med store bokstaver at det er in place, så du ødelegger den lista du hadde. Og det er klart at da, når du husker at det er in place, så vet du at du må ta en kopi av lista di hvis du vil ha lyst til å ta vare på den. Akkurat der kopiere lister som kommer vi tilbake til etterpå. Men dir og help, det er lurt å ha på plass. Import OS. Dir OS. Så kommer det helt masse ting nedover her. Og så er det sånn at det er ikke alltid lett å se hva de forskjellige tingene er. For eksempel så er path, det er en undermodul. Det er ikke en funksjon, ikke sant? For under path så ligger exists og så alle de her tingene vi har brukt. Så det kan godt tenkes at det tar dere litt tid å lete frem, men vær litt systematisk og ja. Men at vi husker noen av modulene som vi har brukt mye, det kan være greit. Ja. Er det noe mer å si om det her? Hvis du trenger å få det opp sånn som du har det ved siden av hele tiden, husker vi hvordan vi gjorde det? Jeg lurer på om jeg husker det. Er det Python M PyDoc? Vi prøver det bare. Får jeg lov til å... Sånn da. Se der, ja. Når jeg bare kjørte PyDoc, så fikk jeg opp hvordan jeg skulle bruke den. Og så står det PyDoc minus P. Da starter du en server på port 80. Eller ikke 80, 8080 satte jeg opp her nå. Vi ser om det funker. Localhost 8080. Se der, ja. Da er det en litt finere indeks som er søkbar og sånn hvis dere har lyst til det. Så det her er tilgjengelig for dere, altså. Jeg kan skrive det på eksamensoppgaven da, den der lille snutten der, så du får det opp, så slipper dere å huske det. Ja, men det på en måte, det er ikke meningen at dere skal memorere alle detaljene, men dere må huske de store tingene og ha på en måte noen knagger så dere klarer å finne ting. Det som er viktig er å skjønne hvordan man programmerer, det er tross alt det kurset handler om.
Ja, ta med løsningsforslaget. Til og med løsningen på eksamensoppgaven. Det her lokalet. Ja, klart det. Så det du la merke til nå, at du ser innholdet i den mappa du står i også, ja. Ja. Så. Ja. Yes, det var et eksempel. Dere så at akkurat nå så tok den over hele vinduet mitt her nede, så dere måtte starte et nytt PowerShell hvis dere skulle ha brukt vinduet. Nei, men greit. Skal vi nevne det også? Python M Pydoc. Ja. Og så slutt å hjelpe meg. Greit. Ser vi på lista vår igjen. Print, ja. Vi tar en liten slide med den da, bare for moro skyld. Print. Skal vi se, hva er det å huske om print da? Ja, det første vi husker er at det er forskjell mellom 2 og 3. Eller skal vi skrive det sånn da? Python 2 vs 3. Så husk det, dere som holder på. Og det husker dere. Dere har jo skrevet så mye koden at det er helt... De som trenger det tipset der, de har andre ting å bekymre seg for enn det her. Så det går bra. Ja. Ikke linjeskift. Det er jo praktisk. Det husker dere at var lett med Python 3, hvor du hadde den der end er like ingenting. I Python 2 så måtte du ha det her trikset med komma, og så ingenting bak. Som jeg synes er vanskelig å huske. Hallo. Og så den her end, altså, det er den jeg snakker om, som er hendig å ha hvis du skal ha ingenting, hvis du skal skrive videre på samme linje. Er det noen andre triks vi hadde? Sånn, hvis vi gjør sånn og skriver ut det der, så ser det litt dumt ut, for nå ble det ikke linjeskift. Da ser du at du kom på samme linje. Så jeg skal ta bort den der end-greia. Men print er jo fint sånn at du kan ta masse argumenter, og bare den skriver ut alle du legger inn. Det er for så vidt den raskeste måten hvis du har masse variabler og skal skrive det ut, i stedet for å bruke pluss imellom, eller format, eller et eller annet. Hvis du bare rett og slett skal skrive det ut, så bare gi de som argumentene til print. Og så husker dere at, eller kanskje dere ikke husker, at vi har den variabelen, eller argumentet sep, som forteller hva skal komme imellom hver enkelt ting du skriver ut. Så her skal det kanskje komme et komma imellom. Og da kommer det akkurat bare det. Så hvis du vil ha komma og litt luft, så må du ha komma og litt luft. Ja. Så print gir oss muligheten til å skrive ut relativt kontrollert og effektivt. Skal vi se om vi får til den her da. Skal vi se. 1, 2, 3. Hei. Ha det. 1, 2, 3. Såkalt here-dokument, hvor du starter med tre. Vanligvis skal det være det enkleste å gjøre det med tre doble hermetegn, og så avslutter du med det samme. Og da får du ferdig formatert tekst ut. Men som regel så løser vi jo det der veldig greit med å bare ha tre print, eller to print statements, men av og til så kan det være praktisk å gjøre det sånn også. Og det var nok om print. Skilletegn. Og flere linjer på en gang. Så er det ett triks til da, forresten. Som funker kjempebra med Python 3. Og det er hvor vi skriver hen. Skal vi se. Help. Print. Ja, vi prøvde jo den her flush sist, husker dere det? Når vi viska ut litt randet, når vi lagde den her muspeker
viseren. Men den her, file, er litt artig, synes jeg. Ikke sant? Dere har åpnet opp og fått en sånn file handle eller filobjekt. Så i stedet for å bruke denne write-metoden, så kan dere bare huske print, og så sier dere file navnet på filpekeren. Og så skriver dere, som om dere skrev til skjerm. Så jeg synes det er også hendelig. Skrive til fil. Da trenger du ikke huske write. Da bruker du alltid print. Og skriver du til skjermen, skriver du til fil, går for det samme. Men det er altså kun for Python 3, hvis jeg mener jeg har rett i det da. Men dere kan jo dobbeltsjekke dere som bruker Python 2. Nei, men print er i hvert fall en sånn arbeidshest. Og holder på med P og P, så er det Echo som er den samme arbeidshesten. La oss hoppe til variabler. Og spør gjerne forresten. Ok, hva er verdt å vite om variabler da? Ja, det er litt sånn vanskelig spørsmål. Hva er verdt å vite om det? For det første så er det i hvert fall et navn som inneholder en verdi. Det er rett og slett et navn, en tekststreng, som inneholder en verdi. Og siden vi ikke sier noe om hva det er, så kan det være en enkelt verdi, eller det kan være faktisk en liste, eller et sett, eller en dictionary. Vi sier ingenting om det. Men de variablene de har en type. Så nei, skal vi ta i er lik 2, så husker vi at vi kan alltid bruke type for å finne ut hva er det her for noe rart. Så får vi faktisk spesielt med at det der er en klasse av int, heltall. Hvis vi sier at f er lik 2,2, type f, det var ikke tilfeldig valgt variabelnavn, så får du float. Og hvis s er lik Hans, så får du string. Så selv om vi i koden vår aldri angir hva en variabel er, så har det alltid en type. Og da husker dere at av og til går gærent når vi prøver å mikse to ting sammen. For eksempel når vi ganger sammen en tekststreng med tall. Husker dere hva som skjedde da? Hvis vi tar s gange i her. Tekststrengen, og så ganger vi med i som er lik 2. Vi får ss, ja. Og ss, den er hans. Skal vi dra den her litt opp? Til ære for dere som er her. Den er alt for stor. Nå går vi på properties da. Ja, høyde, hva ble vi enige om at det gikk bra da? 25. Og så må vi vekke den til liv igjen der, ja. Og bredden var også litt mye, men sånn. Da ser vi alle sammen. Så det er den ene ting vi må huske på. Ganger vi sammen de der to, så går det bra. Hvis vi prøver å legge det sammen da, hvordan gikk det? Da hyler den ut. Så sier den fra at den klarer ikke å slå de der to tingene sammen. Og egentlig så er jo det der litt rande litt hjelpsomt. Altså vi prøver sammen å legge hans pluss 2. I en del andre språk så vil det automatisk bli gjort om til hans 2. Men i Python så må du altså si hva du vil. Og da gjør vi det som vi i mange andre språk klarer å kalle det å kaste, men vi kan bare på fint kalle det å konvertere. Så da sier du at den der i'en, som er en heltall, den gjør det om til en streng med å skrive string. Og da får du hans 2. Så husk de her tingene. Ikke. Det er ikke sånn at dere må huske på å sitte og skrive koden og være redd for å gjøre feil, men når det krasjer, og dere får den type-erroren,
så sier det, åja, ja, selvfølgelig, derfor. Så det, det er ikke noe gærent om dere gjør feilen, for det gjør vi hele tiden, men skjønn hva feilen betyr, og rett den opp. For hvis jeg da får den her, jeg eller en annen sensor sitter med den koden her, og dere får en sånn feilmelding, og dere ikke er i stand til å rette det, så virker det som dere ikke har skjønt det her typebegrepet i variabler, og det er litt ille. For da kan dere liksom ikke jobbe og konvertere mellom de, og ja, i det hele tatt, da sliter vi litt. Og så har vi den andre varianten da, hvor vi har s er lik 2, i pluss s. Og da sier han at det her går heller ikke så bra. Og da kan vi gjøre det, det er det vi gjorde når vi tok input fra brukeren, så konverterte vi den tekstrengen til et tall, hvis vi vet at det er et tall. Så da sier vi int av s, og så får vi 4. Yay! Så bare husk det her, og det er de her to tingene vi har brukt. Vi har ikke brukt float og så videre, og det er jeg ikke noe opptatt av, men at dere skjønner det her å konvertere mellom int og string. Så det kan vi notere på variabler. En annen ting med variabler, det er at den inneholder egentlig ingenting. Det er navnet eller en referanse. Så det peker på en ting. Så det betyr at hvis du har to variabler som peker på samme ting, og du endrer den ene variabelen, så endrer du den andre variabelen. Og for at vi skal skjønne det her, så viser vi et eksempel. Så vi har list 1 som er lik 1, 2, 3. Så har vi list 2 som er lik list 1. To variabler som er bare navn eller referanse og peker på noe. Og da er poenget, hvis vi endrer den ene, så endrer vi den andre. Så hvis vi sier list 2, append 4, så sjekker vi list 2. Jo, der har 4-en kommet med. Men det som da overrasker oss, er at den også har kommet med på list 1. Så husk det her, og det er vanvittig viktig, at variablene i Python, de er kun navn eller en referanse til det objektet som inneholder verdiene våre. Og hvis du kan bruke mange navn. I dette tilfellet her så har jeg list 1 og list 2, som peker på samme objekt. Så endrer jeg det via det ene navnet eller det andre navnet, så endrer jeg det samme objektet. Så det her betyr at hvis dere for eksempel skal ha en kopi av en liste, da må vi gjøre et eller annet. Husker dere det, hvordan vi lager en kopi av en liste? Det er litt som du sitter på eksamen, og så kommer du på det her, og så tenker du, ja, men jeg trenger jo en kopi. Gi meg en kopi. Og så sier jeg det er et program, så kan du ikke sitte sånn som jeg gjør nå og skrive det inn på nytt. Du må på en måte gjøre det. Ok, du husker ikke hvordan du lager en kopi. Da prøver vi først med dir, som vanlig. Og så ser vi, er det noe her som er copy? Append, index, insert, pop, remove, reverse, sort. Nei, ikke egentlig. Du kan bruke det her til å plukke ut en og en verdi, men det er ikke noe effektivt. Ok, hva er en fattigmannsløsning da? Jo, der har jeg forløket som løper over lista di og skriver en ny liste. Det kan vi jo gjøre. Det har vi gjort mange ganger før. Vi har lest fra fil, og så bygger vi opp en ny liste. Men det enkleste er å bruke den slice-operatoren, og det er egentlig den vi... Det er derfor jeg gidder å prate om det her. Så list 3, det er list 1. Og den slice-operatoren, den er jo egentlig sånn at den starter og slutter et sted, ikke sant? At du velger fra 0. til 3. element. Husk at da kommer ikke det 3. med.
Men hvis du skal alle sammen, så sier du bare sånn. Nå har du fått en kopi. Så nå har vi list 1, 2 og 3. Vi skal bare se hva de inneholder. List 3 inneholder det der, list 2 og list 1. Og syretesten nå er at vi prøver å legge til noe til list 3, som er en kopi, og ser om de andre blir påvirket. Og hvis de ikke blir det, så har vi fått til det vi ville. Og det kommer til å fungere da, men vi kan jo bare vise allikevel. List 3, append 5. List 3 har fått den. List 2 og list 1 er uforandret. For det er at du lagde en kopi. Så list 3, den variabelen, den peker på et annet objekt. List 1 og 2 peker på samme objekt. Så noen gang hvis jeg nå tar list 1 eller 2, append 6 da for eksempel, for å holde oss til morsomme ting. List 1, list 2, mens list 3 har den ikke. For den peker på et annet objekt. Så nå gidder jeg ikke si det flere ganger, men husk på det her altså at variablene i Python, de er navn eller en referanse til det objektet som inneholder dataene dine. Så hvis du sier at en variabel er lik en annen variabel, så sier du bare at de peker på det samme. Og det kan være litt skummelt hvis ikke man husker på det. Men nå klarer dere ikke å glemme det. Ikke sant? Ja, ja, ja. Det er mange som nikker her. Noe mer med variabler? Nei, det eneste vi kan... Nei, det er egentlig bare det. Vi står veldig fritt. Type, skal vi se. Et underpunkt der må være at de er ikke spesifisert. Altså det skjer automatisk. Skriver vi en tekststreng, så får det type tekststreng, ikke sant? Skriver vi et heltall, så ble det type heltall. Skriver vi en float, så ble det float. Ja, jeg tror det holder, ja. For det neste punktet tar seg av det at vi faktisk må konvertere. Ja. Så bra. Datastrukturer. Det var mitt poeng, og så var det dels kontrollstrukturer. Ja, men vi tar litt datastrukturer da. Det var det vanskelig. Sånn. Datastrukturer. Ja, hva har vi da? Da får dere begynne å fortelle meg hva vi har brukt i kurset. Jeg kan ta den første da, for den er lettest. List, ok? Hva er det andre dere har brukt? Kom igjen, spytt ut. Vi har brukt dictionary. Og der har vi vært litt i tvil om vi skal oversette det til norsk eller ei, men jeg tror vi sier dictionary, så blir det ikke så ekkelt. Og så skal jeg skrive funksjonsnavnet bak. Dere husker at vi kan bruke de funksjonene der for å starte opp tomme lister hvis vi vil. Eller vi kan bruke de her parentesene her. Eller de der. Ok, så list og dictionary. Vi har to til som vi har brukt. Tuppel, yay! Kult. Tuppel, ja. Ja. Det er sikkert mulig at det er en funksjon for det. Skal vi teste om det funker? T er lik. Ikke med to u-er i alle fall. Nei, med en p da. Ok, sånn er det. Tre forsøk. Grunnen til at jeg ikke husker det er selvfølgelig at ja, vi aldri har brukt den funksjonen. Vi har brukt parenteser. Men siden vi begynte å skrive det med funksjonsnavn her også. Så hva var det som var spesielt med tuplene i forhold til de to første? Nei, ikke sant? Veldig bra. Kan ikke endres.
eller immutable, som det heter på finspråk. Men vi er fornøyde med at de kan ikke endres. Så det betyr at har du en tuppel, så kan du ikke legge til noe, så du gjør tuppelet lenger, eller du kan ikke fjerne noe, eller endre verdi. Så det er på en måte veldig fint hvis du for eksempel leser noe inn fra fil og vil at hver linje skal være umulig å endre, så kanskje det er en idé å lage en liste av tupler. Selv om tidligere i kurset så har vi som regel lagd lister av lister. Funker helt fint det også. En til som vi har brukt en gang, og kanskje ikke er så eksamensrelevant, men vi kan jo ta den med. Sett, ja. Sett. Får vi lov til å skrive sånn? Ja, veldig bra. Og vi kan lese masse nedover. Når vi brukte sett, så gjorde vi egentlig ikke så veldig mye med det. Vi brukte det for å skaffe bare én av hver. Men den typiske bruken av sett, det er å ha to sett og sjekke om de inneholder felles element. Sjekke om de har en intersection, eller om de, hva som er sammenslåing av de, og så videre. Så, og det kommer ikke jeg til å bry meg om på eksamen. Så du kan egentlig stryke over det, unntaket hvis dere synes at det faktisk var greit å ha sett der for å jobbe med de, for å finne ut, for å skaffe deg en mengde hvor det bare er én av hver. Skal vi se? Har vi sånn her strek over på tekst her oppe. Der, og så tar vi strike through. Jeg tenker vi kan nesten si det såpass sterkt at det er greit å, egentlig greit å glemme sett. Det er som dere klarer dere fint uten det. Hvis dere skal ha en mengde hvor dere bare skal ha en av hver inni, så kan dere bare sjekke if in eller not in, så legger dere til. Altså det er så mange måter å gå og unngå det på. Men de tre første, og spesielt de to første der, er de vi bruker masse. Kontroll. Strukturer. Ja, det bare passer tida, så ikke vi blir helt utslitt. Ja, vi kan holde på litt til, dere tåler det. Kontrollstrukturer. Da tar vi en liten test igjen da. Hva er det vi har? Dette vet dere, men bare... Ja, den bruker du som en byggebit i kontrollstrukturen, men vi har to vi har brukt for å strukturere koden vår. Og da tar du en. Ja, da tar du if, ja. Greit. Med varianter. Hvem er det som vil... Ja, du får ta den andre, du, da. Ja, greit. Det er for, ikke sant? Det er helt i orden. Det er litt artig å peke på dere, for da blir det så... Men det er de to vi har. Og så er jeg litt lei av at den skal hjelpe meg med at det er stor setning. Nei, stor bokstav. Vi har en til som vi egentlig ikke trenger i Python, men som vi har brukt når vi skal drive og spørre brukeren om noe hele tiden. While. Supert. Thank you. På if-en så husker vi bare at den var i flere varianter. Men det er essensielt if uansett, men if, elif, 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 og så else til slutt. Og that's it. På forløka så er det ikke noe mer å huske. Ja da, men... Jo, vi kan godt ta det som noen nøkkelord helt nederst her. Not, og true, og false. Skal vi se. Vi kan godt ta det helt nederst her. Det var litt for langt. Poenget er jo at alle de her kontrollstrukturene, altså if, den gjennomfører en test, at vi gjør noe hvis. Og det er en test.
Og den testen den returnerer enten at det er sant eller usant. Er to tall like, eller er de to tallene ulike? Og så bruker vi not til å negere. Så det er helt greit at det står der nede. Og da husker dere at vi hadde en lang gjennomgang av forskjellige ting som var sant eller ikke sant. Og du kan ha and og or imellom og sånne ting. Da kommer jeg til å legge meg på det nivået som vi har hatt på overliggende. Det blir ikke noe mer avansert enn det vi har hatt der. Så det er ikke noe kurs i Boolean logic som vi kunne ha hatt, men det får dere på universitet hvis dere noen gang har lyst til å ta forberedende der. Da kan dere ta flere uker med det. Herlig. Jeg tror kanskje vi rekker å gjøre oss ferdig selv om vi går litt over tida. Skal vi se på lista vår. Funksjoner, filbehandling, klasser. Skal vi bytte om rekkefølgen her bare. Så skal vi ta de siste tingene der. Før vi gir oss. Ja, vi treffer den. Så den siste vi skal ha, det er filbehandling. Så skal vi si noe om klasser. Ja. Men vi begynner med funksjoner. Kjempebra. Så det første er definere med def. Greit, så det var det du sa, ikke sant? Og det gjør vi rett frem. Funksjonsnavn, og så noen parenteser med argumenter, og så et kolon, og alt det den funksjonen skal gjøre. Så det som er interessant, det er jo argumentene. Prikk, prikk, prikk. Og da husker dere at der kan vi gjøre det mer eller mindre avansert. Og hvis dere husker kjempegodt etter, så hadde vi den her stjernenotasjonen som gjorde at vi kunne ta valgfritt antall argumenter. Den samme som vi brukte når vi hadde unpacking. Unpacking burde kanskje stått et eget plass det også, men vi kan ta det etterpå. Men det viktige er i hvert fall at den funksjonen tar argumenter inn og gjør noe med dem. Og til å begynne med så hadde vi funksjoner som bare skrev ut ting. Og så tvang jeg vel dere til å innse at det kan være litt begrensende, fordi at du vil kanskje gjøre forskjellige ting med resultatet. Så dermed så kom vi frem til at vi måtte kunne være i stand til å returnere en verdi. Og det gjør vi med return. Return et eller annet. Og så hadde vi en ting til som var litt, som kommer inn i den sammenhengen her. Globale vs. lokale variabler. Variabler. Litt sånn når du står og skriver ned på tastaturet, blir det enda verre, enda dårligere touch enn vanlig. Ja, jeg lurer på om vi skal ta et eksempel her, i stedet for at jeg sier masse ord, så bare tar vi et eksempel enkelt og greit. Er det veldig viktig? Ja, men dere har ikke tenkt på det. Hva da, globale og lokale variabler? Ja, derfor tenker dere ikke på det. Jeg skal bare minne dere på hvorfor det, i tilfelle dere, ja, vet ikke. Nei, skal vi ta bort det der, sånn, for det var jo løsningsforslaget. Nå, hvis dere stopper der nå og fryser opptakene, så ser dere, det er jo fantastisk. Ja. Hvis dere har lyst til å gjøre det, så skal dere få lov til å gjøre det. Det er helt i orden. Helt i orden. For der var det faktisk. Flasha opp. Nei, jeg vet det. Men jeg synes det var såpass komisk at jeg måtte nå bare si det. Skal vi se. Jeg kaller den bare eksamen Pia. Det var noe komisk. Hadde jeg ikke sagt det, så hadde vi ikke hatt noe flere av heller, så det får noe bare være. Sånn. Ligger der fortsatt.
Nei, det jeg tenkte på det når vi har en ta en funksjon da. Dere vet at jeg pleier å bruke med myfunk. Skal vi se, sånn. Print. Hallo. Med en L. Ja da, det helt fint det. Sånn, skal vi ta oss en tur bort her. Quit. Ja da. Klag på indentation nå. Så kjører vi den der, så sier han hallo med en L. Og det er selvfølgelig helt banalt. Og dere husker det her med argumenten at de må stemme. Så hvis jeg nå dytter inn hans her som et argument, så klager han på at det er et argument for mye. Så alle de tingene der må være på plass. Og dere husker også at, jeg vet ikke, skal vi ta og skrive... jeg skriver et navn i sånn, som det sto. Og hallo, komma, name, name. Ok, hallo Hans, veldig bra. Og så husker dere at vi kunne gjøre argumentene frivillige. Optional var å gi dem en standardverdi. Da skriver jeg lik, nå står det Per der. Så hvis jeg da skriver myfunk uten noe som helst, så vil den ikke klage, og så vil den heller skrive ut Per. Så bare husk de her småtingene. For det gjør at dere kan skrive litt grann bedre kode. Dere husker når vi hadde den valutakonverteringen i begynnelsen, så hadde jeg valutakursen som et sånn frivillig argument. Så jeg satt inn en standardkurs for euro som var god nok. Og så hvis du ville gjøre det bedre, så kunne du hente ut dagens kurs, for eksempel. Men bare ha det i bakhodet. Men det vi skulle frem til nå, det var... La oss ta bort name her. Og ta bort sånn. Og hvis vi kjører sånn og uten noe som helst, så får vi en feil. Fordi at her bruker vi variabelen name, det er på linje 2, som ikke er definert noen som helst plass. Vi er enige i det? Ja, vi kan jo teste, men da får vi beskjed om en name error. Not defined. Og så kommer det som vi skal huske. At globale variabler, altså de som er lagd i hovedskriptet ditt, de er tilgjengelige i funksjonene dine. Automatisk. Det er derfor ikke vi har snakket om det. De bare er tilgjengelige. Du trenger ikke si at du skal hente en global variabel. Så name der nå, den er tilgjengelig i funksjonen din. Og det er jo kjempepraktisk, samtidig kjempefarlig. Fordi at da kan du plutselig bruke en variabel utenfor funksjonen din som du egentlig ikke hadde tenkt til. Skriver du feil, ikke sant? Ta det eksempelet her. Name 2. Og name 1 er Per. Og her nede så skriver du name 2 er lik Hans. Når du kjører det her nå, hva får du ut da? Jo, det er ganske åpenbart at du får ut hallo Hans når du setter deg ned og ser nøye på det. Men egentlig så mente du jo her oppe å skrive name 1. For det var det som var argumentet inn. Så du skulle få ut hallo Per. Men så gjorde du en bitteliten feil. Og siden du et eller annet sted utenfor hadde definert name 2, så får du ikke feil. Så bare vær obs på det der, at de globale de er automatisk tilgjengelig. Men vi har aldri snakket om det, fordi det bare skjer. Deremot, hvis vi skulle prøve, skal jeg ta bort den der name 1 igjen. Så holde oss med bare name. Hvis jeg inni her prøver å gi den en verdi da. Hva får vi ut da, når vi kjører det her? Får vi ut hallo Hans eller hallo Per?
Hvem vil ha Per? Opp med hånda. Ja, det var ikke så mange som ville ha det. Nei, vi får vel det allikevel da. For da har det blitt en lokal variabel. Da skjuler du den globale. Du har definert variabelen i skriptet ditt, og det at den finnes utenfor, det har ingenting å si. Og i tillegg, hvis du nå skriver print name her nå, unnskyld, så vil den skrive hans. For det at den funksjonen vår, den endrer bare variabelen inni der. Så da kjører vi det her en gang til. Hallo Per. Den lokale variabelen i funksjonen, den er Per. Men utenfor så er den hans. Så bare vær obs på det her. Den enkleste måten å unngå det på, det er å ikke bruke de samme variabelnavnene i skriptet og funksjonen. Og det går helt fint. Man kan ha mange måter å gjøre det på, men bare vær obs på at det der er en potensiell felle. Hvis man faktisk ønsker å jobbe med en global variabel, så kan du skrive global. Og da tror jeg den liker å få en egen linje for global. Og da endrer du den variabelen name utenfor også. Så når da kommer det hallo Per Per. Når vi kjører skriptet. Ikke sant? Nå stod det hallo Per og hans. Kjører vi det nå så får vi hallo Per Per. Ja, nok om det der altså. Men det er viktig selv om vi ikke har pratet om. Altså vi har hatt en forelesning om det før. Jeg kan finne filer og peke på akkurat hvor det er. Men poenget er bare opps opps. Hvis dere ikke er litt nøye så kan det gå gærent. Sånn, nå vet jeg vi har gått langt over tida, men det er greit, for vi har klasser, og så har vi filoperasjoner igjen, og så tar vi en pause før vi prater litt fritt etterpå. Klasser defineres med... Ja, veldig bra. Flere som tørte å svare det. Kjempebra. Begynner å bli varm i trøya nå. Nei, jeg må innrømme at første gangen jeg satt meg ned, så faen, hvilket ord var det igjen? Nei! Men det er class. Det er greit å huske, hvis ikke så sitter man der da. Men det er riktig nok et veldig enkelt navn å huske. Så vi husker at class, det er altså nøkkelordet class, og så er det navnet, gjerne med stor forbokstav. Og så kommer det noen parenteser, og inni de parentesene så kommer det foreldreklassen. Og det kan vi droppe, men læreboka har sagt til oss at vi kan like gjerne skrive object inni der når vi lager våre klasser. På eksamen så gjør dere hva dere vil, så lenge koden kjører. Så det er litt avhengig av hvilken Python-versjon dere har. Så kommer det bare to kolon, og så kommer alt det som er del av klassen din. Så inni klassen din så har du egentlig bare én ting. Attributter. Klassen har attributter. Attributtene er av to typer. Variabler og funksjoner. Attributter. Variabler. Funksjoner. Og that's it. Det som er poenget her er jo bruken av self. Vi må ikke glemme den. Self. At alle funksjoner har self som første argument. Argument, og det peker til instansen som kaller funksjonen. Peker til instansen som kaller funksjonen. Og det her har vi nettopp hatt, så her tar jeg ikke noen kodeeksempler. Det er ikke så lenge siden vi hadde den oppleggen, men sånn, sjekk det opp. Er det noe annet spesielt? Ja, vi hadde faktisk et eksempel med underklasser. På eksamen så vil det ikke være et krav at dere får det til, men det kan jo tenkes at det er lettere å skrive koden med det, hvor du definerer kjøretøy, og så har du under kjøretøy, så har du bil og lastebil. Men det er ikke det vi har fått fokuset på. Vi vil ha fokuset på å definere en klasse, variablene, som da typisk er instansvariabler, og så kan vi lage noen nyttige funksjoner som hjelper oss. Så se på den oppleggen hvor vi holdt på med år, hvor vi definerte
days, nei, age in days og age in years, og sånne hjelpefunksjoner som gjorde at det var effektivt å jobbe med de personobjektene. Det vil være essensen. Og så har vi en spesiell ting. Init-funksjonen. Ikke sant? Den som starter med sånn. Og vi bruker den egentlig bare til en ting, for å sette instansvariablene. Og det vi gjorde, det var å sette navnet på personen, fødselsdatoen, hvor han kom fra og kjønnet. Og det klassiske eksempler. Men du må ikke ha en init-funksjon. Du trenger ikke ha det. Da må du ha funksjoner etterpå som setter det. Og så hadde vi det som vi kaller direkte aksess, vs. gettere, settere. Dere husker at når du har et objekt, så kunne du si bare punktum og variabelnavnet, og det funket helt fint. Mens i mitt løsningsforslag så hadde jeg variabelnavnet mine, sånn som de begynte med underscore og slutta med underscore, for å på en måte si fra at de skal ikke brukes direkte. Og så hadde jeg get days, get name og så videre. Og det var i det løsningsforslaget. Og det er den måten man vanligvis skriver objektorientert på. Men det er ikke noe gærent i å hente det rett ut med bare punktum og så variabelnavnet. Hvis dere husker bare for et par dager siden, når vi holdt på med bilder, så lagde vi et bilde, og så hadde vi bildeobjektet, og så skrev du navnet på bildeobjektet, så punktum size. Og da fikk du ut størrelsen. Du trengte ikke skrive get size. Så det der er på en måte ikke noe krav i Python om at dere bruker getter og setter, men det er vanlig i andre språk. Men sjekk det opp. Og når vi nå er ferdige nå om ett minutt, og så tenker dere på det her, så har vi neste uke hvor vi har lab og e-post og åpen kontordør og sånne ting, så spør da om det her som dere ikke skjønner. For det vi har gjennomgått nå, det bør på en måte være der. File. Filbehandling. Ok, ett nøkkelord. Åpne med open. Og det gir deg et filobjekt. Og den vanlige måten å lese linje for linje. Forløkke. Ikke sant? Dere husker det? Forløkke og bare rett og slett over filobjektet. Og grunnen til at vi gjorde det var jo at vi for eksempel ville ha bort linjeskiftet på slutten av linja. Det ville vi gjerne ha bort. Kanskje det var andre ting vi ville gjøre med hver enkelt linje. Hvis du ikke trenger å gjøre noe som helst sånn, så har dere jo readlines. Husk på det. Readlines tar hele fila og dytter det inn i en liste. En liste som inneholder en og en linje. Så enten så husker dere readlines, og så fikser dere linjene etterpå, eller så bruker dere forløkka og fikser linjene mens dere bygger lista. I don't care. Gjør hva dere vil. Så vi kan jo skrive det da. Read og readlines. Hva er forskjellen mellom de to? Ja, så readen den leser hele greia og lagrer det som en tekststreng. Mens readlines leser linje for linje og returnerer en liste med linjene. Og så har vi da selvfølgelig, hvis du skal skrive, så har vi write. NB kan også bruke print, som vi snakket om tidligere. Og så her oppe på open, så må vi huske på parametre inntil den da. Parametre, eller argumenter, spørs hva dere vil kalle det. Mode spesielt, ikke sant?
Hvis du skal lese, så er det jo bare en R. Hvis du skal skrive, så er det en W. Så husker vi det at hvis vi tar en W, så sletter vi fila. Da starter du en tom fil. Hvis du tar W med pluss, eller hvis du tar en A, så legger du til. Bare vær obs på de tingene, men på eksamen, så bare test. I stedet for å liksom være sånn, hjelp, dere har tid, ta og test. Lag en fil med litt innhold, ta det open callet ditt og se, oi, der forsvant innholdet. Ja, der var det litt feil mode, ja. En annen ting som vi har jobbet med, som jeg ikke kommer til å drepe dere på eksamen, det er encoding. At hvis det er UTF-8, så bør du kanskje si fra om det, sånn at den klarer å lese det ordentlig. Jeg tror nok at hvis dere får noen datafiler av meg, så vil de inneholde ASCII. Så det blir Espen og ikke Paul. For jeg gidder ikke bruke tid på eksamensdagen på problemer med æ, ø og å. Og det er forresten et fryktelig godt tips til dere også. Når dere skal lage menyer og alt mulig sånn, skriv en A i stedet for en Å hvis det er noe som skjærer seg. Bare prøv å skrive med særnorske tegn, men med en gang det skjærer seg, så på eksamen, ikke bruk et sekund på å finne ut hvorfor den klager om at den kjenner ikke igjen UTF-8 i posisjon 26. Drit i det. Skriv A i stedet for Å, skriv O i stedet for Ø, og A er for Æ, hvis det ikke funker. Funker det, så er det selvfølgelig veldig fint å skrive med Æ, Ø og Å. Men fokusere på de viktige tingene, spesielt siden jeg ikke er der på eksamensdagen. Så da blir det litt sånn at vi kaster ikke bort tid på sånt. Er det noe annet vi gjør med filer da? Nei, det var én ting som noen oppdaget. Når de bruker forløkke, som jeg anbefaler da. Da skal jeg egentlig skrive det så enkelt som det her, ja. Fungerer ikke andre gang. Så når du har gått gjennom forløkka di, og du prøver å gå gjennom en gang til, så har filpekeren kommet til slutten av fila, så den neste gang så vil den ikke gjøre noe som nei. Så da må du enten bruke seek for å sette den tilbake på start, seek 0, eller så åpner du fila bare på nytt. Men har du gått gjennom forløkka, altså det er på en måte når du har lest til slutten av en bok, bla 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 hjemme, kommet til slutten, da vet du hvordan boka gikk, og du lukker den igjen, du gidder ikke lese den på nytt. Forløkka er den samme, den har bladd gjennom fila di, kommet til slutten, ferdig, gidder ikke. Selv om du sier enda en gang at du tar forløkka over det objektet. Og så hvis dere synes dette hørtes litt mystisk ut, prøv det. Lag en kort tekstfil med 3 linjer, lag en forløkke som løper over filobjektet ditt, og så lager du en forløkke til som er helt identisk. Bare hvor dere skriver ut med 2-tall foran hver linje i stedet for 1-tall eller et eller annet. Så vil dere se at den første forløkka skriver ut alle linjene i fila di, den neste forløkka skriver ut ingenting. For da har allerede du kommet til slutten på slutten av fila di. Så hvis ikke seek 0, eller åpne fil på nytt. Ja. Sånn. Da skal vi ha kaffe og det som trengs, og så tar vi en løs prat etter pausen som ikke blir tatt opp. Så legger jeg ut denne PowerPointen på hjemmesiden, eller på Facebook, eller begge plasser, eller gudene vet. Sånn, takk for hjelpen. Så stopper vi opptaket nå.